Hei, jeg tenkte å snakke litt om ulike aktiviseringer du kan gjøre med hunden din, nå som det er båndtvang, og du uansett må ha den i bånd. Det første jeg tenkte jeg skulle begynne med er balansetrening. Det er kjempefin trening for hunden din, fordi at det øker koordinasjon, kroppsbeherskelse, og det gir en sterkere kjernemuskulatur, som er viktig for å forebygge andre typer skader. Når du går tur i ulendt terreng, i skog og mark, så er det i seg selv kjempefin balansetrening. I tillegg så kan man se seg litt rundt og se om det er noe i omgivelsene du kan bruke som trening for hunden. Det vil også styrke relasjonen mellom deg og hunden din, dere får til bedre kontakt. Det gjør turen mer morsom også, så det er fin mental aktivisering for hunden din. Så ta med deg godbiter, så se om du kan bruke noe i omgivelsen som treningsverktøy. For eksempel en stamme, eller en avkappet stubbe, eller om hunden din klatrer opp langs et tre. Bor du i byen hvor du ikke har skogen rett i nærheten, så se rundt om det er andre ting du kan bruke der. For eksempel en murkant, eller om det er en statue, eller om det er en benk den kan hoppe opp på. Selvfølgelig innenfor trygge rammer da. Så ta med deg godbitene, og kom deg ut på tur. Bra. Riktig. Bra. Bra. Hopp, hopp. Kom. Sånn, ja. Bra.